Hallas, folkens. I dag er meg og Sander i campingvognen min. Vi skal på ski, og ja, det er masse tullball. Så ja, her er noen meg og Sander, bare kjøpte noen etter. Så har vi litt masse snitt der ute, så jeg tester litt her. Det er litt masse, ja, masse snitt oppi her. To Pringles og noe annet, synes jeg ikke det var. Det er en sånn svart, og ekstra cheese. Ja, ja, og så har vi masse drikker, så ja, vi snakker. Bare heng med, siden vi skal vlogge hele ferien, eller helgen. Ja, vi kan prøve det. Ja, snakkes. Vi skal prøve. Snakkes. Se her! Jeg vil gjøre det i blei. Nei. Er det? Få han vekk! Hva faen? Da skår de på! Da skår de for den! Senta! Hyggelig! Ja! Nå gir jeg det! Ja! Yes! Ja! Jeg prøver hvis ikke han kommer til meg. Yes! Det er så helt drit at du har skått på en mål nå. Så kan jeg gjøre det. Filme. Jeg kaller igjen. Det er om seg en gang til jeg griper og ser. Ikke trykk. Kanskje den der? Det har jeg ikke sett. Se nå. Det er det fint. Ja! Ole, ole! Ole! Ole, ole! Ja, da var det enda mer FIFA for meg og Ådne. Så skal vi legge oss. Jeg vlogger når vi legger oss. Mange ganger vi legger oss, når vi sier godnatt. Og så vlogger vi en gang vi står opp. Og kanskje, kanskje litt i bilen. Sånn fortfilm og sånn. Det er helt teit hvis vi har med oss GoPro. Ja. Men hvis jeg har med meg iPaden, skal jeg prøve å filme når Ådne gjør noe. Bare skjer. Nei, hvis jeg har med meg den her. Ja, ja. Kan jeg stå i skitrykk og filme litt når vi tar heisen, eller når Ådne kommer kjørende ned, eller når jeg kommer kjørende ned. Ja, vi finner på et eller annet i morgen. Så nå skal vi tenke å kose oss litt med FIFA igjen. Det var dritkjekt, sant sånn det? Så be right back. Så folkens, til dere som nå, så fikk Sanna et greilig fint mål. Jeg vet ikke om det kom. Men vi har i hvert fall tenkt å vise dere de fine målene vi får som vi tar opp. Så vi får liksom mens vi spiller. Kos dere! Ja. Det var ganske fint mål. God natt, folkens. Ådne? Nå er klokka 10:45, og nå skal vi legge oss. Så bli med i morgen, i snøbakken og alt. Ha det. Snakkes i morgen. God morgen, folkens. I dag er det dag 2. Bli med i slalombakken. Nå er vi fremme, gutter og jenter. Og menn og dame, og gamle og små. Vi går og viser dere mange hopp som vi har funnet i den løpet der. Så håper dere liker det. Ja. Når vi går og hopper, så ja. Hei, ja, da var vi ferdige for slalombakken i dag. Ja. Ja, snakk som har kommet til campingen med tanken der. Hva er det du gjør da? Tar meg et bikkja. Nå skal vi vise deg noe, så kanskje det er inne på øl her.
Det er min. Det er egentlig bare, Red Bull-flasken med litt vann oppi. Hei, folkens. Da skal vi legge oss, og det er dag to. Den er over. Ja. Skal jeg ha noe svar til kompisene dine på YouTube? Ja. God natt, folkens. Jeg kommer til å si god morgen og sånn i morgen, så snakkes da. God morgen, folkens. Nå er det dag tre. Vi har tenkt å... Jeg vet ikke hva vi skal gjøre i dag, egentlig. Sorry, folkens, at vi ikke gjorde noe mer den dagen. Vi fant ingenting på å gjøre. Vi skulle bare hjem, egentlig. Så det var egentlig ingenting å gjøre. Så jeg ser jeg var på trening. Uansett, folkens, husk å legge en like. Det er litt om alle du kjenner. Abonner gjerne for mer moro om alt sånt der. Så snakkes vi neste video.